Dermed brøt hele forsamlingen opp og førte ham til Pilatus. Der begynte de å føre klagemål mot ham. De sa, «Vi har funnet at denne mannen fører vårt folk på avveier. Han sier at vi ikke skal betale skatt til keiseren, og gir seg ut for å være Messias, altså konge.» Pilatus spurte ham, «Er du jødenes konge?» «Det er dine ord», svarte Jesus. Da sa Pilatus til overprestene og til folkemengden, «Jeg finner ingen skyld hos denne mannen.» Da tok de sterkere i. «Han oppvigler folket med sin lære over hele Judea. Han begynte i Galilea og er kommet helt hit.» Da Pilatus hørte det, spurte han om mannen var galileer, og da han fikk vite at han hørte under Herodes, sendte han Jesus over til ham. For Herodes var også i Jerusalem i de dagene. Herodes ble svært glad da han fikk se Jesus, for han hadde hørt om ham og lenge ønsket å treffe ham. Nå håpet han å få se Jesus gjøre et tegn. Han stilte ham mange spørsmål, men Jesus svarte ikke et ord. Overpresten og de skriftlærde var der også og kom med sterke anklager mot ham. Herodes viste ham sin forakt og gjorde narr av ham sammen med soldatene sine. Så la han en praktfull kappe om ham og sendte ham tilbake til Pilatus. Den dagen ble Herodes og Pilatus venner. Tidligere hadde de ligget i fiendskap med hverandre. Et tu mes
Pilatus kalte da sammen overprestene, rådsmedlemmene og folket, og sa til dem: «Dere har ført denne mannen fram for meg, og sagt at han oppvigler folket. Nå har jeg forhørt ham i deres nærvær, og kan ikke se at han er skyldig i noe av det dere anklager ham for. Det kan heller ikke Herodes, for han har sendt ham tilbake til oss. Han har altså ikke gjort noe som fortjener dødsstraff. Jeg vil derfor la ham piske, og så sette han fri.» Da ropte de alle som en: «Bort med ham! Gi Barabbas fri!» Barabbas var en mann som satt fengslet for opptøyer i byen og for mord. Pilatus talte da igjen til dem, for han ville gjerne gi Jesus fri, men de ropte tilbake: «Korsfest! Korsfest ham!» For tredje gang sa han til dem: «Hva ondt har han da gjort? Jeg har ikke funnet ham skyldig i noe som kan straffes med døden. Jeg lar ham piske, og så gir jeg ham fri.» Men de presset på og forlangte med høye rop at han skulle korsfestes, og deres skrik fikk overtak. Pilatus bestemte da at det skulle bli som de krevde. Han løslot den de ba om, han som var fengslet for opptøyer og mord. Men Jesus overga ham til det som de ville. I går.